Hallo, hallo, det er Nordixio, og velkommen til episode 20 av Satisfactory. Det blir den siste episoden denne uka her, men takk være dere flotte patrons, så fortsetter vi inn i neste uke. Har du lyst til å bli med og støtte kanalen? Sjekk ut patreon.com/adexio. Sett utrolig stor pris på det. Jeg har funnet ut at det er nye emotes og sånn, men vi kan vinke jo, hallo. Så, se her, folkens! Se, jeg har endret litt på design og sånn. Jeg har rett og slett lekt meg litt med Update 5 for å teste litt hva jeg kan finne på og sånn. Og bare se på det bygget der, for eksempel. Hvor mye mer livlig det er nå. Hvis vi tar oss og ser på det bygget her borte nå, som ikke er så livlig, så ser du liksom bare hvordan plain og firkantet det bygget der er i forhold. Så, jeg bare digger at du nå i Update 5 kan liksom få ting inn i vegger og sånn, eller klippe ting. Så hvis du klipper i søyla inn på den måten der, for eksempel, så blir du sånn på innsiden. Veldig, veldig stilig. I like very much. Så det jeg har gjort, jeg har suttet pillars der, og så har jeg suttet gjere på toppen. Jeg synes det var en kul måte å gjere det på. Og så har jeg jo lagt inn noen detaljer her på siden og sånn. Du legger jo kanskje merke til at det glasset her er borte vekk, og jeg skal forklare alt, for saken er det at jeg gikk litt amok med å bygge om, og har basically rebelta hele basen min, sånn at ting er mye finere og renere og sånn. Nå er det jo sånn at vi har åpnet transport, vi har traktor og truckstation og sånne ting som det. Jeg skjønner ikke helt hvorfor den heter traktor og den heter truckstation, burde ikke det da være en truck, men det er noe sånt. Jeg tenker vi begynner på det i neste uke, så neste uke kommer nok til å handle om stålproduksjon og sånne ting. Og det er noe jeg er litt sånn ny på en måte. Jeg har vært litt borte i det, men ikke sånn veldig, så det skal bli litt spennende. Mens i denne episoden her, så skal vi bygge en ny hub. Vi skal rive den hubben der, og så kan vi bygge den opp på ny. For nå produserer den plates, rods, screws, men den skal nå produsere plates, rods, screws, modular frames og rotorer. Så vi må endre litt på det bygget, og vi må endre litt på det bygget. Men før vi gjør det, så skal vi gå igjennom alt jeg har gjort fra forrige episode, sånn at dere er med på hva som foregår og sånn her. Først og fremst har jeg fått opp et nytt bygg her nå. Her får vi 60 wires i minuttet, vi får 30 copper sheets i minuttet, og vi får 30 cables i minuttet. Alt har stoppet opp, på grunn av at jeg har brukt lang tid på å fikse ting og tang her, så containeren har fulgt seg bra opp. Og for å få til dette greiene her, copper sheets og sånt, så har jeg basically overklokket den mineren som står her inne. Så i stedet for at den nå gir oss 60 copper ore i minutter, så gir den oss 120, og her har du selvfølgelig stoppet opp da. Men her blir det splittet i to, 60 den veien, 60 den veien, og så 30, 30, 30, 30, og så blir det samlet på ett bånd. Med andre ord, vi får da ut 120 copper ingots på det beltet der, som da går ned til den bygningen der. Og jeg vil si at det er ikke noe vits for meg å gå igjennom det bygget her og forklare hvordan det fungerer. På grunn av vi har vært gjennom sånn pannekakebygging tidligere, og da virker det kanskje litt avansert, men når jeg bygde det bygget der, vet ikke, jeg fant ut, folkens, det er ekstremt lett å bygge på denne måten her. Og vi skal bygge på denne måten i denne episoden her, og det jeg vil du skal gjøre er bare å legge merke til teknikken jeg bruker, så kommer det til å bli superenkelt for deg å bygge på denne måten her. Så har vi fått et nytt rødt bygg oppå her, og det er rett og slett huset til Doggo. Jeg måtte låse han inn, stakkar, på grunn av det viser seg at du kan ikke gi kommandoer til Doggo i det spillet her, så han går bare vimse i veien, og du kan ikke plassere belter og maskiner og bla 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 der som han står da. Så når jeg skulle bygge det bygget der, så var jo han bare i veien, så da måtte jeg stenge han inne her. Det begynte som en boks, og så begynte jeg å pynte på det, og det var egentlig herfra fabrikken begynte å utvikle seg til noe helt nytt når det gjelder design og sånn. Men jeg har gjort det litt koselig til han her inne der, selvfølgelig. Se her, hei Doggo! Hei Doggo! Her er masse å leke med han og rota litt, ser jeg. Har du rota, du? Hva har du til meg da? Hva er det for noe? Iron ore. Takk skal du ha. Vi trenger deg i denne episoden her, Doggo. Så jeg synes litt synd på han at jeg låser han inn der, men vet du hva? Jeg er bare nødt til å gjøre det sånn mens jeg bygger, hvis det ikke ser han bare i veien. Fått opp et tårn der. Jeg har farget alle maskiner rødt for å gjøre ting litt annerledes. Jeg liker det designet. Har hun fikset noe der borte nå. Og så er det lagere. Her er jeg nå mer eller mindre ferdig, faktisk. Vi skal ha noen beams og sånn i fremtiden, men nå har jeg liksom fullført her borte. Du legger også kanskje merke til at produktene er i en litt annen rekkefølge her nå, og det skal jeg forklare når vi kommer ned i kjelleren. Men her nå så har jeg fullført bakenden her, så nå er det liksom på en måte sånn, hva som vi kaller det, åpen løsning, eller skyroof, kanskje. Og så har jeg fått noen dører på sidene her, og hvis vi tar turen ut her, så kan vi se ned i kjelleren. Og så, her kan vi gå inn til Awesome Sink, hvis vi skulle trenge det, for eksempel for å hente coupons, og se her, masse 16 coupons som venter på oss. Nice!
Og så, hvis vi går ut her, så kommer vi ut på baksiden av lageret, som er ganske nice, så nå kan vi gå inn både frem og bak. Og hvis jeg springer tilbake på andre siden her, så er det helt likt, men nå kan vi gå ut her, og da kommer vi ut til Reinforced Iron. I like. Og så har vi fått besøk av en karen her som sitter fast. Jeg tror du skal gå an og drepe han, men jeg skal gi han en sjans. Du skal få en sjans å stikke av, mister. Ja, det ser ut som han har begynt å gå vekk nå. Ja, det er flott. Det er nydelig. Og så kommer vi til den delen som er liksom det store jeg har gjort her nå da. Jeg har bygd et trapp her som går ned i kjelleren, så her kan vi se ned i kjelleren. Og da kommer vi ned i kjelleren her, og se hvor rent og fint det er her nå. Hva er det? Det skal vekk. Se hvor rent og fint det er. Se hvor åpent det er her nå. Dette er grunnen for jeg har fjernet det glassgreiene som var her, på grunn av når jeg skulle ha det sånn flott og fint på siden av henne her, og at det skulle svinge inn i det heisene og sånn, så ble det så mye spaghetti og unødvendig tull og vas. Så derfor har jeg heller gjort det på denne måten. Jeg har basically revet alle belter, og så har jeg bygget de opp på ny igjen, sånn at vi kan gå unna de, og at de går på siden av en annen, og bla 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 bla. Og så har jeg bare den løsningen her, at det går liksom på skrått ned til det heisene. Og det samme har jeg da selvfølgelig gjort på andre siden her, andre siden av lagere. Hvis vi tar en... her er det en liten feil faktisk. Den skal ikke være sånn. Den skal være... sånn skal den være. Der har vi det. Her er det akkurat likt. Se her, er det fint og rent, og jeg bare digger det. Det er så mye bedre nå. Og når vi kommer rett under lagere, så kan du se at dette her flyplass, bagasjebånd, tull og rote vekk, er borte vekk nå. Wow, det var en rar setning. Men ja, jeg har fjernet det. Og seriøst, folkens, jeg brukte over 3 timer på å prøve å finne en løsning her. Jeg prøvde alle mulige metoder med de her heisene og sånn for å få det til å passe med konteinerne og unngå spaghetti, og det kom frem til. Det er umulig å unngå spaghetti. Og plutselig da, etter 3 timer, så gikk det opp for meg. Hvorfor i alle dager hiver du ikke bare fra heisene og direkte inn i de nærmeste konteinerne? Det har samme gjort her, samme gjort her, samme gjort der, og her trenger jeg ikke det, for der er det ikke mer konteinerer. Og så har jeg da, så har jeg da 4 heiser her, som da er de 4 siste heisene, og så har jeg noen tomme her da som går til konteinerer. Så det kan jeg gjøre i fremtiden da, er for eksempel å ta det inn et hull der for eksempel, og så balansere det ut og sånn. Mye ryddigere og finere på denne måten her, og derfor er det i litt annen rekkefølge oppi konteinerene akkurat nå. Så det var touren over det jeg har gjort siden forrige gang. Nå skal vi sette i gang med modular frames og rotorer. Og først og fremst, grunnen for jeg har lyst til å gjøre det, er det at hvis vi går inn og ser på tiers her nå. Ikke på den. Nei, ikke på den, men hvis vi ser på denne her. Skal vi se, hvor var det hen? Jo, jeg ser på feil plass her, jeg så der jeg, men det er jo her jeg skal se. Vi trenger modular frames, vi trenger rotorer, men vi trenger ganske mye. Går jeg inn her og ser, så trenger vi masse rotorer. Går jeg inn her og ser, vi trenger rotorer. Går jeg inn her, nei, ok, det er ikke mer der. Men poenget er at det er nok noe vi kommer til å trenge for å unlocke ting nå, pluss at vi kommer nok til å bruke den en del når vi skal bygge og sånn. Så da tenker jeg, da må vi bare få opp en sånn hub. Vi skal fjerne det bygget der, bygge det opp på ny. Vi skal gjøre det veldig annerledes der nå, faktisk. Så dette her blir nok en lang byggeepisode, men jeg skal prøve å gjøre det litt interessant og litt gøy. Vi avslutter uka med det. Så det aller første jeg trenger er 120 iron ingots i minuttet, så vi skal fjerne den der. Vi skal ikke ha noe 60 bond der lenger. Det betyr at vi skal oppgradere denne mineren her, for den gir oss 60 minutter, men den skal nå gi oss 120 minutter. Det betyr at vi trenger 2 smelters til, men jeg kan ikke utvide den veien, på grunn av vi har en miner som står der. Så derfor har jeg suttet og grublet og tenkt på hvordan i alle dager jeg kan fikse dette her, og jeg har funnet løsningen. Hvis jeg bare tar vekk alt som er på fronten her nå, sånn som det, og så river vi alle vegger på fronten slik, og så river vi den delen der slik, og så river vi det gelendere her, for det trenger vi ikke, sånn og sånn. Alt jeg trenger gjøre nå, basically, er å kopiere det jeg har på den siden over til den siden, at vi har 2 smeltere der, så er det akkurat likt, så fjerner jeg den heisen, og så må jeg sikkert fjerne det båndet der, og så kjører vi en Mark 2 heis opp sånn, og så kjører vi basically bare en splitter som står sånn som det. For da kan vi bare kjøre det direkte inn der, ikke sant? Jeg skal ikke koble det til her nå, for det er en del jern inni her, og jeg vil ikke ha det ut på bånd akkurat nå. Så når jeg kobler over her da, så er det jo akkurat likt, ikke sant? Så jeg må bare speile det over på andre siden, jeg. Enkelt greit. Outputen, det blir nok litt endret, så jeg bare fjerner det nå. Men det jeg også har tenkt oss å nevne i denne episoden her, er det at hvis vi skal bli ferdig med denne serien her noen gang, så er jeg nødt til å begynne å kluppe litt mer.
Det betyr at det kommer nok til å kluppe vekk det som veldig repeterende og sånn. Dette greiene her, det kan hvem som helst gjøre. Så det jeg basically gjør er bare, hvor har man den? Jeg vil gjøre en sånn kul effekt. Vi gjør bare sånn som dette her. Så er det ferdig. Så enkelt er det. Altså, det er bare klapp, klapp, og så er vi ferdig. Jeg bare tenker det bedre å gjøre det på denne måten, for da klipper vi vekk det som liksom er veldig enkelt å gjøre det, som alle kan få til, ikke sant? Så jeg skal bare male det her rød, sånn og sånn, for at alt skal være rødt. Jeg liker når det er rødt. Så basically det som skjer her, da kommer 120 iron ingots, iron ore ut der, som blir splittet 60 den veien, 60 den veien. Og så skjer det samme på begge sider her. Basically så går det inn i 30, blir splittet 30-30, og så blir det da merget sammen, og så kommer det ut den outputen der. Samme skjer her, og så blir det flyttet over der til, og så ut den outputen der. Så da har vi 120 iron ingots som går på ett bånd her. Og når det kommer til det bygget her nå da, så skal vi faktisk bare rive hele greiene. Vi har ikke bruk for det bygget her lenger nå. Det kommer til å være helt annerledes, det kommer til å stå litt annerledes og sånne ting. Så jeg kan liksom bare fjerne hele greiene. Det er litt synd, egentlig, for det fungerer jo liksom, og nå stopper jo produksjonen opp og sånn, men vi har mer enn nok i lager, så det skal ikke bli noe problem da. Og det jeg vil dere skal gjøre nå, folkens, er at dere skal følge litt med på byggeteknikken jeg bruker. For saken er det at jeg kommer nok til å bruke en del matematikk og snakke om mye tall og fordeling og bla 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 mens vi bygger dette greiene her nå. Men ikke bry deg så mye om tall også, for tall varierer ifra spill til spill og hvem som spiller, og din verden er ikke lik min verden og sånne ting som det. Så du sitter sikkert med helt andre tall. Poenget er at du må følge med på byggeteknikken, for da kommer den utregningen som du må gjøre, den kommer plutselig til å bli spinnenkel å utføre. Eneste du må være flink på, er å gjøre matematikken på forhånd. Du må vete inputen din, du må vete outputen din, og på grunn av det, så bør du da også vete hvor mange maskiner du får bruk for på hver etasje, for å si det sånn. Og når det er på plass, når du har vært flink og gjort leksene på forhånd, så kommer du til å digge den byggeteknikken her. Så, saken er at vi skal ha en spagetti-etasje først, og jeg vil at den skal være 4 brei. Så hvis vi tar den herfra for eksempel, 1, 2, 3, 4, så går det. Problemet med det er bare at det blir veldig smalt her, for da kommer veggene her, pluss at det skal nok heiser på utsiden, og da blir det veldig trångt og sånn her, så det liker jeg ikke helt. Jeg liker heller ikke helt de steinerne og sånn som er i veien her, så det er også til å gruble på, hva hvis jeg bygger meg over det, basically? Hva hvis vi bygger opp en foundation her nå. Der vil jeg ha den. Hvis vi gjør det sånn som dette her nå. Skal vi se, jeg vil zoope, for vi skal ha en del bort over der. Sånn som det. Og så hopper jeg oppå her, og så går vi, skal vi se, 3, 4, 5, 6. Sånn som det. Og så er jeg litt usikker på hvor langt bak vi skal, men det blir hvertfall der til, tror jeg. Sånn, og så er det egentlig bare å tette igjen hele det greiene her. Jeg vet ikke om dette er nok til å komme over steinene, men det, oi, sånn. Men det finner jeg ut av. Skal vi se. Hva skjer? Ok, Supinger har tullet med meg. Der, ja. Og der, sånn. Nei, vi kommer ikke over steinene, så jeg er nødt til å heve det litt grann til. Og da kan jeg jo gjøre det på to måter. Jeg kan enten heve det sånn, eller jeg kan heve det sånn. Hva går vi for? Jeg tror vi går for den. Vi zooper ut den høyden der. Oppå hele den plattformen her. Sånn, da var det gjort. For da har jeg 1, 2, 3, 4 i bredden her, så da har jeg litt å gå på utsiden av bygget, hvis det gir mening. Så jeg liker dette, jeg tror vi er inn på noe, men jeg må hente motorsager min tydeligvis, for der har vi noe i veien. Du skal vekk. Sånn, nice. Da kan vi bygge oppå her. Good, hvor er den? Der var den. Ok, så. Da skal vi sette i gang med byggingen her, og jeg tror vi kjører inputen. Åh, vent litt. Hvor skal jeg kjøre inputen, egentlig? Jeg tror vi kjører inputen her. Så nå begynner jeg på denne teknikken som jeg snakker om, som gjør alt dette her så enkelt. Begynn med inputen, ok? Det her iron ingot skal komme inn. Vi begynner alltid med det. Og så tenker vi oss at det kommer vegg forbi her, ikke sant? Og det jeg vet nå, det er at i etasjen opp forbi nå, så skal det være 8 constructors. Og de skal lage rods og plates. 7 av de skal lage rods, og 1 av de skal lage plates. Så det jeg vet da, er at vi skal ha 4 outputs her. Og så skal vi ha
Skal vi se, jeg skal ha 4 i bredden, så det blir der. Vi skal ha da 4 der. Så da kommer det til å stå 8 konstruktorer på de hullene. Og så kommer det til å stå 8, ja. 4 på der, og så kommer det til å stå 4 her, som da totalt blir 8. Ikke sant? Så det der er inputen. Dette er outputs. Og når du har sortet opp på denne måten her, og du har gjort matematikken din på forhånd, så er det veldig lett å få dette her til. Så, det første vi må gjøre er jo å splitte det. Så da setter vi en splitter der, står ikke den midt på nå. Jo, så blir det et level 2, mark 2 belte som skal inn der, for vi får 120 ingots. Så skal dette fordeles. Og det som er tingen er at det skal fordeles på en litt spesiell måte. For jeg vet basert på det at, altså, det som jeg makser ut av en mark 1 miner med de beltene jeg har nå, så må det skje på en litt spesiell måte her. Det jeg skal lage forbi er som sagt rods, og hvis vi går inn og ser på det, så trenger de 15 iron ingots i minuttet. Så den skal ha 15, 15, 15, 15, mens de 3 skal ha 10, 10, 10. Det er bare sånn matematikken min stemmer. Så igjen, ikke bry deg så mye om matematikken, det er ikke det som er poenget her, bare få med deg byggeteknikken og logikken på måten jeg tenker på, så er det så enkelt å bygge på den måten her. Mens her, denne, skal være en output til plates, og plates krever altså 30 i minuttet. Så det betyr at vi får inn 120 der, hvis jeg da setter en splitter der, og kjører 60 inn der, så betyr det at hvis vi deler den en gang her da, så to ganger her da, så blir det 30 den veien, og så skal man ha 10, 10, 10. Så det betyr at vi setter opp en splitter T, kjører 30 inn der, og så kjører vi 10 inn der, kjører 10 inn der, og så kjører vi 10 inn der. Så enkelt er det å jobbe på denne måten her. Nå trenger ikke jeg å tenke mer på det. Nå er jeg ferdig med alle de maskinerne som skal stå på denne siden. Og så er det her. Der skal vi ha 15, 15, 15, 15. Det vil jo da si 60. 60 får vi jo ut herifra. Så da er det jo bare å flytte det over her til på en eller annen måte. Jeg ser det at jeg kommer til å trenge splitters der og der. Og det betyr at man kan også da sette en splitter der. Ja, vi setter den der. Så kjører vi en bånd til midten der. To tilbake. Der, ja. Og det skal da inn i denne her. Så skal vi se om vi kan få det rett. Det blir der, ja. Og så to tilbake. Og så inn der. Jeg fjerner de under der. Jeg vil ikke ha de. De er bare i veien, skulle jeg ikke si. Så da kjører vi 60 inn her. Vi splitter, vi splitter 30 av de inn der, og vi splitter 30 av de inn der, og så fjerner vi den, vi fjerner den. Det betyr at denne her blir splittet 15-15, så da blir det 15 i det hullet, 15 i det hullet, 15 i det hullet, og 15 i det hullet. Og da er jeg ferdig med denne etasjen. Så enkelt er det. Så jeg tror du forstår litt teknikken min nå. Få inputen, finn ut output, så hvor mye de skal ha, og så bare balanserer du det. Utfordringen med å bygge på denne måten er å finne rett størrelse på foundations, og så er det å finne ut hvor du skal plassere alt på en logisk og fin måte da. Så det neste nå er bare å sette på lokket, da kan du ta inn sånn, det holder i massevis. Det skal da der til, og så skal det der til, og så skal det videre bortover. Oi, skal vi se, vi må faktisk bygge ut foundation litt her, for det skal helt der til. Så sånn. Og så blir de fra der til der. Og så er det egentlig bare å tette igjen her. Men ja, jeg må tydelig utvide foundation litt her, for dette her blir litt for lite. Vi skal utvide der til. Og så blir det der til. Og så over der. Oi, sant? En til der. Sånn. For da kan vi gå her, yes. Og så skal vi kunne gå her. Betyr det at jeg må rive det greiene her? Eller går det? Havner dette unna her nå, eller hva skjer? Ja, ok, det der må flyttes, det der stemmer ikke lenger, men det kan jeg ta etterpå. Så da er vi ferdig med første etasjen. Da ses vi enkelt og greit i neste etasje. Så, igjen så går vi etter inputs. Vi vet at vi har en input, skal vi se, der. Og så har vi en input der. Vi har en input der, vi har en input der. Og så vet vi at vi har en input på andre siden der. Åh, det er så mye lettere å plassere nå i update 5. Oh my god. Sånn, og sånn. Og det vi vet er at denne her skal ha 15.
den skal 15, den skal 15, og den skal 15. Denne her derimot skal ha 10. Og saken er at når du endrer på det her, så blir det ikke oppdatert her med en gang. Du må liksom produsere først. Men det jeg vet er at denne her er 1-1, så det betyr at hvis jeg setter outputen på 10, så blir også inputen på 10. Så 66,6%. Samme for den. Så 10. Samme for den. Så 10. Og så blir det da iron plates her, som da tar imot 30. Og det er oppsettet på denne etasjen her. Men vi skal også til med noen belter og sånn da, selvfølgelig. Og det som er tingen med de 20 platene som blir lagt her, det er at det blir ikke brukt til modular frames eller rotorer, så dette her kan bare bli sendt ut av hubben allerede nå. Så dette skal vi sende direkte inn i lageret vårt. Så det betyr at vi da... Hvor skal vi ha det ut da? Jeg er litt usikker på hvor vi skal ha det ut, men hvis vi sier sånn som det, og så kjører vi det til kanten der foreløpig. Og så gjør vi slik. Yes, og det jeg anbefaler du gjør nå, før du begynner å rote med mer her, er bare å huske på å sette på heisene med en gang, så er det gjort. For da er du sikker på at du setter på rett heis i forhold til antall produkter som skal gå gjennom og sånne ting. Pluss at det blir enklere å feilsøke. For du vet at heisene dine skal stemme, den stemmer i hvert fall ikke. Så sånn, sånn, og sånn. Så da er det klart. Og så kan vi også ta oss bare sette en output-heis her. Og jeg bare kjører den halvveis ned i foundation på denne måten for å indikere at det er en output som skal til lagere. Ok, det neste du kan gjøre oppe her da er jo selvfølgelig fordelingen. Og det er sånn at vi lager nå 30, 60, 70, 80, 90. Vi lager 90 rods. Og de 90 rodsene der, de skal gå opp til neste etasje. Så hvis vi tar en merger og setter en merger midt på her, så der tenker jeg, så kjører vi da 15 inn der. Og jeg skal skru på en lykt som vi ser hva vi holder på med. 15 pluss 15 er 30, pluss 10 det er 40. Så setter vi enda en merger der. Skal vi se, 40 så går der. 55. Og så blir det da 65. Så det betyr at på den neste her nå, så må vi ha Mark 2-belter, for vi er over 60. Og så sånn, og sånn. Om du har lyst til å bygge med Mark 2-belter overalt, kjør på. Det er ikke noe problem det. Og så Mark 2 ut til kanten her, sånn som det. Og fjerne den. Yes, der har vi det. Da har vi alt som skal gå ifra denne etasjen her. Og så er det lokket. Og det jeg har funnet ut med update 5 nå, som er veldig stilig, er det at tidligere så ville nok jeg gått i den høyden omtrent sånn. Eller sånn, og så en sånn oppå der. Men det som er tingen, det er at nå kan du rett og slett bare gjøre sånn. For saken er at hvis jeg bare zooper dette bort her nå, så skal vi se. Hvis vi gjør sånn, fjerne den, og så... sånn, så kan du se det at de lyser der, selv om de stikker gjennom taket, skulle jeg ikke si, så er de på utsida. Og det synes jeg er litt sånn stilig, så nå kan du presse det ganske langt ned taket, og da slipper du å få så vanvittig høye bygninger da, for å si det sånn. Så, på med lokket, og så ses vi i neste etasje. Det vi vet om denne etasjen her da, er at det er et bånd ned forbi her en eller annen plass, det er der, så det betyr at da har vi en ny input, samme teknikken igjen, en ny input, og vi vet vi får 90 rods her da, som skal fordeles. Og da vet jeg at i neste etasje, takk for at jeg har reknet på forhånd, så skal det stå 4 constructors. Og de constructorene skal ta seg av å lage skruer. Og den krever da 10 i minuttet. Og det jeg vet utifra matematikken nå, det er det at, skal vi se, vi kan sette en der, en der, en der, og en der. Jeg vet at en av de skal bare ha 5 i minuttet. Så hvis vi sier 10, 10, 10, 5, ok? Og da tenker du kanskje, ja, men det er jo ikke 90. Da har du jo for mye rods. Nei, for saken er at rods skal gå videre opp og bli brukt til noe annet også. Det er det som er poenget. Så derfor blir det litt spesiell fordeling her nå. For hvis vi splitter de 90 som kommer inn her nå. Oi, da måtte jeg bruke feil belte. Sånn. Så kan vi rekne litt her. 90 delt på 2 er jo 45. 90 delt på 3 er 30. Jeg tror vi skal gå for den. 90 delt på 2 som da er 45. Så hvis jeg da kjører... en ut der, og en ut der for eksempel. Jeg bare setter på stubber for å markere at denne her skal deles to ganger. Så skal jeg ha 5 der til, og 15 der til. Nei, 10 der til. Så hvordan gjør jeg det?
Hva hvis vi fjerner den, og så setter vi en splitter her, sånn som det. Kjører 45 inn der. For 45 delt på 2 er 22,5, så det går ikke, så det må deles på 3. Med andre ord, jeg er nødt til å ha en stubb ut der, bare for å markere at denne skal deles 3 ganger. For hvis jeg da setter en splitter her, og så kjører vi 5, den står feil vei. Skal vi se, så kjører vi 15 inn her. Så betyr det at hvis jeg deler 15 på 3, så kan vi ha 5 inn der. Og vi kjører en merger der, så kjører vi 5 inn i den, og så en balancer. Vent litt, det der går ikke. Vent litt, jeg er nødt til å gjøre noe litt annerledes. Hvis jeg tar vekk den, og så plasserer jeg den her på ny, men jeg vrir den litt, hvis vi vrir den den veien. Sånn som det. Og så har jeg bommet her nå. Nei, sånn, 5 der. 5 der. 5 bort der, og please say dette går. For jeg vil ha 15 inn der. Yes, det går. Så 15 går inn der, blir splittet 3 ganger, så 5, 5, 5. 5 går der. Her blir det kombinert til 10, så det betyr at det går 10 ut av vinduet der. Boom, så er vi ferdig med den siden. Vet du hva, det er så enkelt å bygge på denne måten. Det er så logisk, hele greiene. Så logisk. Så skal vi dele 10-10. Og vi får jo nå 15 der og 15 der. Og 45 der. Så hvordan er det mest logisk å gjøre dette her? Jeg tror jeg vil rebalance deg, faktisk. Så hvis jeg fjerner den, setter en merger der, kjører 15 inn der og 15 inn der, da blir dette til 30. Og så kjører vi rett og slett bare... hvordan gjør vi det? Skal jeg sette den der? Ja, vi setter den der, for da kan vi kjøre et belte inn der med 30. Og så kjører vi 10 til det vinduet der. Og så kjører vi 10 til det vinduet der. Og da har vi 10 som kommer ut her. Og hvis jeg er litt smart nå, så kjører jeg en merger der. Kjører 10 inn der. Og så henter vi de 45 og blander de sammen der. Og da sitter vi igjen med 55. Og da kan jeg bekrefte ut fra papirene mine her at det er 55 vi skal ha. Så det er helt perfekt. Og nå skal jeg vise dere noe litt interessant. For dere som har fulgt godt med, husker dere kanskje at jeg gjorde... Skal vi se, jeg skal bare sette den på plass. Gjorde et lite triks for å komme unna dette greiene her. Og det jeg gjorde var at jeg fjernet en sånn, og så gjorde jeg sånn. Det var det jeg gjorde på det bygget der borte. Så satte jeg basically en sånn nedi her, og så en der. Og så kjørte vi bare båndet over på de to. Og så plasserte jeg en sånn. Men, se nå, på grunn av Update 5 nå, så blir det bugget. Det går ikke an å gjøre det på den måten lenger. Og det er litt dumt. For saken er det at hvis jeg skal ha det båndet her nå, til å klatre over det greiene her, så må jeg opp i den høyden. Og det er helt opp under taket, så det blir for mye. Men, hvis jeg derimot gjør det sånn, så blir det litt lavere. Så jeg er nødt til å gjøre det på den måten fra nå av, for å løse opp i det problemet her. Så sånn som det, og så bare kjører vi det ned igjen. Og så kan vi da, oi, nei, vi skal ikke ned igjen, vi skal faktisk enda lengre, ser jeg nå. Så jeg er nødt til å fjerne den. Og så sånn, sånn. Og så kjører vi det beltet, vi kan bare kjøre det rett forbi faktisk. Vi kjører det der til, løft opp der til. Og så kan vi bare da kjøre det, skal vi kjøre, sånn, sånn. Der, og så inn der. Og det jeg kan gjøre nå da, er å fjerne de søylene her. Sånn og sånn. Og så fjerner vi den. Vi fjerner den. Og vi fjerner den. Og så er det bare tettet igjen. Sånn og... nei, ikke der. Der har vi en ekstra, tydeligvis. Sånn!
Og da er det fiksa. Så jeg er nødt til å begynne å gjøre det på den måten der. Og nå er det greit i forhold til taket. Nå går det an å sende ting på det båndet der. Det blir litt verre hvis du skal ha wires og sånne ting, for det er litt høyere på beltet, men det er noe så. Så det betyr at vi har lagt oss en ny output som skal gå videre opp til neste etasje. Det er 55, så da fungerer det med et Mark 1-belte. Tror bare vi kjører det opp her, gjør vi ikke det? Ja, det går fint det. Ok, på med lokket. Og så ses vi i neste etasje. Og som jeg sa, her oppe så skal vi da lage skruer. Så vi skal ha en som skal stå der. Og så skal vi ha en som skal stå der. Og så skal vi ha akkurat det på andre siden. Og nå husker ikke jeg helt kallag av de som hadde 5, men jeg tror det var den. Så den skal da jobbe på 50%. Så du skal stå, skal vi se at du skal stå der. Stemmer ikke det? Ja. Så denne her, du skal bare lage med 10 minutter. Du skal lage med 10 minutter. Du skal lage med 5 i minutter. Så du skal bare jobbe på 50%, sånn som det. Grunnen for at downklokker de er på grunn av, eller underklokker de, er på grunn av, da drar det ikke så mye strøm. Ikke sant? Det er ikke noe poeng at den skal drive og dra mer strøm enn kan egentlig ha behov for. Ikke sant? Så her har vi da skruer. Og det som er tingen nå er det at vi produserer 40 i minutter. Så 40, 80, 90, 100, 120, 130, 140. Så vi produserer 140 skruer. Og det jeg vet er at 100 av de skal gå videre opp, mens 40 av de skal tilbake til lageret. Så vi har en ny output. Og det beste da hadde jo vært å bruke... Det beste da hadde jo vært å bruke en output her da. Der får vi jo jernplater, så hva hvis vi kjører skruene der... På utsida av den igjen. Kunne det ha fungert? Jeg tror det fungerer, ikke? For da kan vi bare grabbe fra denne, for denne gir oss 40. Vi gjør det sånn. Så det betyr at vi skal til midten. To tilbake. Og så bare ut til kanten her. Sånn som det. Fjerne den. Og så fjerner vi den. Og alt det andre her skal jo kombineres i sammen. Så vi bare tar en merger der. Vi skal da kjøre... Oi, skal vi se. Vi skal da kjøre 40 fra den, som da skal gå. Ah, kom an! Jeg vet ikke, jeg skal bomme her nå da. Sånn. 40 inn der, og så kommer det 40 fra der, så allerede så er vi over Mark 1-belte, for nå er det jo faktisk 100 her, så da skal vi kjøre 100, nei, Mark 2-belte med 100 ut til kanten, som da er der. Sånn, og da skal det videre opp til neste etasje. Og så er det på med lokk, og så er det veldig viktig å bare få på heisene med en gang på utsida, så det skal jeg også fikse. Skal vi se om jeg får 40 skruer her i en plass. Åh, jeg har to der, jeg. Det var litt dumt, for der har vi rods som skal gå videre opp, og der har vi skruer som skal gå ned, så det funker ikke. Men jeg skal fortsatt gjøre det sånn som jeg sa med skruer der. Ja, jeg er nødt til å endre på hvor rods går, faktisk. De er nødt til å spore litt av her. Så vi gjør sånn. Kjører de bort til midten der. To tilbake. Og så kjører vi rods opp her, tenker jeg. Sånn, og så fjerner vi den. Og så skal jeg opp og så bare gjøre et bitte lite triks her oppe. Det er at jeg skal lage en foundation. Som skal stikke en ut der. Og så tar vi en sånn. To ut. Fjerne den, kjøre beltet ut til den og fjerne den. For når jeg nå da kjører heis her, så kommer den på utsida. Tror jeg. Yes, det gjør han. Ok, da bare setter vi den halvveis ned for å markere at her har du en output. Det betyr at den der skal jo faktisk videre opp til neste etasje. Og siden jeg vet at det er der han skal være nå, er det ikke det? Nå må jeg tenke litt. Jeg er litt usikker på om den skal opp der, så jeg tar ikke heisen der ennå. Men der jeg tar heisene derimot er her. Så er det gjort. Så da skal jeg bare fikse det, og så ses vi i neste etasje. Så ja, jeg håper dere forstår poenget mitt nå med liksom byggeteknikken, ikke sant? Finn inputen, set up outputs, og så er det bare å fordele det. Og sånn skal du bare tenke hele veien opp igjennom. Så, hvor var det vi flyttet rods til? Det var her til. Så det betyr at vi får nå en input der. Og så skal vi også ha noen skruer som da kommer opp, skal vi se, det er her. Så den skal da stå der. Så vil jeg bare fikse heis med en gang, så er det gjort. Har jeg suttet den for feil plass? Skal vi se, det er 9er heis. Nei, 9er sier jeg. 2er. Jeg sier 9 på grunn av det er nummer 9 på hotbaren. Men ja, her kommer det da 100 skruer.
Og her skal vi da ha opp 55 rods en eller annen plass. Hvor er beltet hen? Er det enda lenger ned? Ja, det er det. Det er der, ja. Så sånn, og så opp dette. Og så er det opp, og så begynner å belte. Og det jeg vet nå er det at på toppen her, så skal det være to sånne... hjelp meg. Hva heter det? Assemblers. Og jeg tror ikke jeg har råd til å lage assemblers, har jeg det? Nei, jeg trenger noen rotorer. Jeg skal bare gå og lage 8 rotorer, jeg. Så hvis vi ser på en assembler... Nei, det var en constructor. Hvis vi ser på en assembler her, sånn, så kan vi se det at vi skal lage modular frames, og den krever 12 rods og 3 reinforced iron plates. Mens denne her krever 5 rods og 25. Men hvis jeg vil trykke her, så ser vi heller 100 skruer og 20 rods i minuttet. Skifter jeg til den andre, så er det 12 i minuttet og 3 reinforced iron plates. Men nå begynner du kanskje å tenke, ja, men du har ikke reinforced iron plates i den fabrikken her du nå? Nei. Det har jeg ikke. Så det jeg har tenkt å gjøre er å låne det ifra der. Så vi skal ha en splitter nede i kjelleren en eller annen plass og bare stikke av med litt derifra og frakte det under her en eller annen plass og så inn på en input i denne etasjen her. Så jeg må prøve å tenke ut en god og smart plass å ha den inputen, og jeg lurer på om vi skal ha den her. Så vi setter den sånn. Der kjører vi inputen for reinforced plates. Så det blir litt sånn rar fordeling nå. Når ting skal deles opp her, på grunn av den ene skal 12 og den andre skal ha 20, og jeg får opp 55. Så det skal fordeles på en sånn måte at maskinerne får nok, men resten skal gå til lagere. Er ikke sant? Det er det som er målet her. Så, det jeg skal gjøre her nå er først og fremst å sette opp noen vegger her. Vi skal sette en sånn der, og en sånn der. Det er 100 skruerne. De skal basically bare gå rett inn der. Feil belte. Vi må bruke level 2-belte, eller mark 2-belte. Sånn. Så det skal da gå 100 skruer rett opp til neste etasje. Og så... Her skal det reinforce plates og rods. Og vi får en reinforce plates der borte. Så da kan vi først ta oss av rods. Og dette her blir litt interessant. Jeg må faktisk tenke litt på hvordan jeg har lyst til å fordele dette her nå. Jeg kan først og fremst i hvert fall... frakter det et lite stykke inn her. Hvis vi frakter det cirka der til å begynne med nå. Og så blir det nok splittet hvertfall en gang. Så vi bare setter med splitter om en gang, og så det er gjort. Så, 55 delt på 2, 27,5. Delt på 3, 18,3. Så uansett hvordan jeg deler dette, for utenom på 5 da, så blir det 11, ikke sant? Men det blir liksom litt sånn, jeg får ikke noen runde tall. Jeg tror jeg vil dele det på 3. Nei, på 18,3. Ja, dele det på 3 sånn at jeg får 18,3. For det jeg tror jeg kan ta og gjøre da... Den ene skal jo ha 20. Er det den som skal ha 20? Var det den som skulle ha 100 skruer som skulle ha 20? Ja, det er det hullet der som skal ha 20, mens det hullet, et av de hullene der skal ha 12. Så det vil si at hvis vi kjører... Ja, her må vi bare la det balansere seg ut over tid, faktisk. Så jeg kjører 18,3 mot der, i samspill med 18,3... Aha, jeg har en plan. Aha, hvis vi setter med splitter her nå, så kjører vi 18,3 inn der. Vi kjører 18,3 inn... jeg vet ikke om jeg satt den rett. Gjorde jeg det? Er den rett? Nei, den er ikke rett. Det må jeg fikse med en gang, eller så blir jeg helt sprø. Sånn, og så skal du gå der til. Det er så godt å spille et spill som jeg faktisk kan, folkens. Jeg er faktisk litt dyktig i akkurat det greiene her nå. Jeg har begynt å få teken på det, ok? Så, vi kjører inn her. Da går 18,3 den veien, 18,3 den veien. Og så skal vi også kjøre 18,3 denne veien. Og det vi skal gjøre, vi gjør sånn. Vrir den, først så setter vi opp en merger her. Som skal stå den veien. Og så kjører vi 18,3 inn der. Og så deler vi denne her, for 18,3 delt på 2 er 9,15. Så det vil si at hvis jeg da gjør noe sånn som dette her, så vil det komme 18,3 der, pluss 9,1 eller annet, og det er i hvert fall 20. Ikke sant? Oi, den der står faktisk litt feil. Ja.
Jeg vet ikke om jeg likte det, men vet du hva, det er akseptabelt. Det er faktisk helt greit, vi bare gjør det sånn. Så da kommer det litt mer enn 20 der. Og her skal vi jo egentlig bare 12, men da kommer 18,3. Så det blir litt mer enn hva jeg egentlig trenger der. Og her kommer det jo faktisk bare 9, kommer et eller annet. Men poenget er at på grunn av det overflod der, og på grunn av det overflod der, så vil maskinen opp forbi få mer enn hva de trenger. Og når de har nådd et visst punkt da, så har de så mye at de vil ikke ta imot mer, og da blir det fullt på det båndet der, og det blir fullt på det båndet der, som betyr at det båndet her vil bare ha resten av rods. Og det skal gå tilbake til lagret. Jeg er litt usikker på om jeg kan kjøre det ut her, faktisk, for... Hvis jeg skal kjøre det ned i kjelleren, så kan det være at jeg nå treffer på de steinene som er der nede, men jeg setter det nå der midlertidig. Vi skal ha en output, sånn. Og da har jeg vel balanset det her, da er det bare på med lokket, og så ses vi i neste etasje. Jeg føler på en måte at det går litt drøyt fort fram nå, når jeg spiller inn dette her. Jeg føler liksom at jeg har en god flyt i det, og bare kjører på. Og jeg tenker liksom, jeg håper ikke at det blir for raskt for dere. Men saken er det at jeg har liksom ikke lyst til å dumme det ned heller, for å si det sånn. Jeg har ikke lyst til å forklare steg for steg for steg, og bla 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 bla. Jeg har liksom lyst til å prøve å få med mest mulig, men på samme tid å raskest mulig. Sånn at det ikke blir for... hva skal man si, for tutorial, for det er ikke det denne serien her er i det hele tatt, faktisk. Så, assemblers. Jeg tror jeg vil sette assemblerne sånn i midt på, jeg. Så hvis vi setter de omtrent her, tenker jeg. Da skal den stå der, tror jeg. Stemmer ikke det ganske bra med det som kommer opp her, da? Tror det blir ganske bra. Og så kjører vi en som da skal stå der. Det var her vi fikk 20 og 100 skruer og sånn, så det blir da den, ikke sant? Yes, det betyr at den skal lage rotorer, og denne skal lage modular frames. Jeg kommer bare til å få 2 i minutter av frames, og 4 i minutter av rotorer. Så det er ikke mye, men det er noe å få inn i lommene. Men det er alt jeg klarer å få ut fra en Mark 1 miner med Mark 2-belte. Så det får bare bli sånn. Ok, det jeg skal gjøre nå er å få opp heisene, så hvis jeg er litt smart her nå, så kan jeg faktisk sette opp en sånn der. Og så kan jeg sette opp en sånn der. Vet du hva? Det var faktisk ikke smart. Jeg har en enda smartere løsning. Jeg kan faktisk bare kopiere den veggen der, og gjøre sånn. Og så hopper jeg ut på, ut på her, og så hiver på heisene. Så var det det som var skruene, eller var det det som var rods? Det er rods. Så her kommer skruene. Her må jeg ha en Mark 2-heis. Sånn. Og så sånn. Og sånn. Da er alt det koblet opp. Og så kommer det denne her, her da, en eller annen plass. Den skal jo da ned. Sånn. Kan være jeg tar den outputen der en annen plass, men for å se, jeg setter den der nå midlertidig. Så det betyr, de rodsene der skal bare rett inn der, og de skruene der skal bare rett inn der. Rods skal rett inn der, eller det er vel det som er rods, teknisk sett. Det er reinforced plates som kommer her. Da er det faktisk mer eller mindre ferdig. Eneste jeg mangler nå er outputs. Hvor kan vi ha det? Vi kan ha en output her, med rotorer. Og så kan vi ha en output her, kan vi ikke det? Ja da, vi kan ha en output der. Perfekt. Sånn, fjerner den. Og fjerne den. Så, før jeg kan sette dette her i gang nå, så er jeg bare nødt til å fikse en ting. Og det er jo reinforced plates som skal komme inn her. Og det skal ut der. Sånn, så da får jeg noen reinforced plates. For utenom det, at jeg er også nødt til å... Skal vi se. Kan jeg hoppe ned her uten å knekke armer og bein? Nå må vi ha en heis som går opp her, med reinforced plates. Interesting. Jeg tror bare jeg tar meg av det med et klupp, for å si det sånn, for jeg er nødt til å finne ut, vet du hva, om jeg skal springe ned kjelleren, så skal jeg forklare. Skal vi se ned trappene her, og her borte skjønner du, tror jeg, er det ikke den splitteren, nei, den heisen der? Jeg må bare bekrefte at det er her. Ja, her kommer det reinforced iron plates. Så jeg er nødt til å sende det... Wow, dette her blir litt arbeid. Men det som er poenget mitt er at jeg tror jeg tar dette her med et klubb, så slipper dere også sitte og se på at jeg skal drive og altså pønske ut en måte å gjøre dette her på. Da har vi input av,
av reinforced plates. Åh, vet du hva, jeg tror jeg vil ha den søyler der, for det ser litt ser ut som det holder det oppe. Ja, jeg liker det. Så da blir det fraktet helt derfra, blir splittet og sånne ting, og så blir det fraktet opp i maskineriet. Her har vi nå noen belter som ikke er koblet til noe. Det er jo de gamle outputtene på reinforced, nei, på plates og rods og screws og sånne ting. Alt det blir jo nå endret. Ok, da stikker jeg opp igjen. Det jeg er spent på nå, det er hvordan denne her treffer. Jeg tror den faktisk treffer ganske bra, gjør han ikke det? Det blir faktisk litt for langt. Da må jeg sette en oppå her. Det går ikke det. Skal vi se. Da bare gjør vi sånn. Sette den der. Og så kjører jeg fra den til her. Løfte opp. Og så inn der. Er det greit det? Ja da, det er greit det. Det er akseptabelt det. Sånn som det. Og så fjerner vi den. Good. Så da har vi inputen av jern. Da skal jeg bare koble til strøm, for det, altså, det er ikke noe vits å vise her, sånn kobler du til strøm, for det er liksom noe alle kan, ikke sant? Sånn, da har jeg koblet på strømmen, og så mangler jeg bare et par heiser her nå. Det var litt langt. Den skal ned dit for den output, og den skal ned dit for den output. Har jeg suttet på... Vent litt, jeg skal bare sjukke hvordan det ser ut her nå. Jeg lurer på om vi skal kjøre rods der til jeg, og ned, faktisk. Jeg lurer på om det er litt bedre, skal vi se. Hvordan ble det med rods her nå? Har jeg fått på en heis på rods? Den er her. Ja, den er der den. Jeg kan ikke kjøre den på andre siden. Nei, men da får han bare bli der. Det er greit. Da er det bare å fikse denne delen her. Skal vi se. Alt har strøm der. Alt lyser gult. Ok. Så her tror jeg jeg har glemt å hive på jern. Yes. Så den skal være jern. Den skal være jern. Og den skal være jern. Den skal være jern. Og så skal jeg bare koble strøm på alt dette her også. Så er det gjort. Sånn. Og så er det bare å sette på et bånd der, som da er et Mark 2. Så da skal det bli splittet 60-60. Det ser sånn ut. Lover bra. Jeg vet ikke hvorfor... Ah, der er han. Det var så lav... hva heter det? Resolution på teksten der, av en eller annen grunn. Men nå funker det. Så da skal det bli smeltet, og vi skal nå ende opp med 120 iron ingots, som da skal komme ut på det båndet der. Skal vi se, nå har det begynt å komme ut her, men vi skal ha altså et fullt belte. Der er det tre på rad. Og der er det tre på rad. Kom igjen, kom igjen. Mer fart. Mer fart. Har jeg glemt en smelter, eller hva er det som skjer? Ja, der har vi fullt belte. Nice. Ok, så da får vi iron ingots, og det skal da gå videre inn her, hvor det da skal bli gjort om til ting og tang. Vi kunne jo selvfølgelig ha kjørt smelterne på en etasje her også om vi ville da. Men det har jeg valgt å ikke gjøre. For jeg synes det er greit å bare fordele det på denne måten her. Men det ser ut som ting blir fordelt korrekt og sånn her. Jeg stikker egentlig bare opp i neste etasje, jeg, og så følger med på maskinerne, for det er det som er det viktigste her. At maskinerne faktisk fungerer. Så den har begynt å lage plates. Det lover bra. Han har ikke det han trenger enda, men det er på grunn av vi venter fortsatt på fullt belte. Men den har startet. Den har startet. Den har startet. Nå fortsetter en del som ikke har startet her. Ja da, der startet de. Ok, good. Veldig bra. Får du 30 du nå hele tiden? Ja da, nå holder den seg på 3. Det betyr at denne her skal fungere 100%. Når den når 100 nå, så skal det fortsatt være en der. Der ja, nice. Det gjelder nok alle de her også da. Rekner jeg med. Og så er det deg her. Dere skal altså ha 15. Du var idle der, og det likte jeg ikke helt. Hvorfor var du idle? Nå er du ikke idle. Good. Så det funker. Oi, hva skjer her da? Oi, jeg har glemt en heis. Oi, hvor skal du hen? Uh-oh. Du skal opp der. Skal jeg høre, nå har jeg faktisk klart å glemme en heis, jeg. Det er jo ikke helt bra. Var det 90? Var det ikke det 90 sånne vi hadde her nå? Så du skal der til. Sånn, da tror jeg det stemmer. Jeg vil faktisk bare sjekke at jeg faktisk har korrekt belte opp forbi der under. Dette her skal gå ned, og det gjør det. Det har stoppet der, for det går ingen vei. Så vi har output på iron plates. Good, good, good.
skal vi se, hva skjer med rods her nå? Vi skal altså... Ja, det er et Mark 2-belte der. Ok, good. Så, ja, det ser ut som det blir fordelt korrekt dette her. Det går 45 den veien, gjør det ikke det? Husker ikke hvordan det var med reknet ut, jeg, men det skal stemme. Så neste etasje. Har dere begynt å lage skruer? Se her, ja. Du produserer skruer. Du produserer skruer, du produserer skruer. Du da, hvorfor gjør ikke du noe? Du har jo ikke fått noe som helst da. Hvorfor ikke? Ah, nå fikk du. Aha! Oh my god, jeg tror det funker. Så det beltet her skal bli mer eller mindre fullt når alt er i gang her. Åh, dette ser bra ut. Der skal du gå 40 tilbake til basen. Eller lagere. Nydelig, nydelig. Ja da, dette her ser lovende ut. Det ser veldig lovende ut. Men jeg liker ikke at det er et lite mellomrom der. Men det kan være det blir et lite mellomrom, for vi skal ha 100 av 120. Ja, der ja. Nå ser det ut som det går 100 der. Good! Ok, videre opp til neste etasje. Der ser man Rod som går forbi. Nydelig. Litt skummelt å ha en strømkabel rett på siden av stigen her, men det snakker vi ikke om. Jeg skulle hatt en HMS-ansvarlig i fabrikken min. Her kommer der skruer. Det er bra. Det er det vi trenger her. Men jeg ser ikke noe rods da. Ja, der kommer der rods. Og reinforced plates ligger der masse av der, så det er ikke noe problem. Ok, så det aller viktigste her nå er at de her jobber 100%. For hvis de jobber 100%, så har jeg gjort dette her korrekt. Så, ja, vet du hva? Du har konstant overflod av alt, du faktisk. Du får for mye reinforced plates, og du får for mye iron rod, så denne her vil alltid jobbe 100%. Men denne her derimot, den jobber ikke 100%. Og hvorfor gjør du ikke det? Jo, på grunn av at jeg har jo feil belte her. Men skal et sånn belte her med? Nå blir det noe annet nå. Ja, dette ser bra ut. Den jobber nå 100%, og den jobber 100%. Nydelig. Så det betyr at vi får ut rotorer. Det er bare 4 minutter, men det er nå i hvert fall rotor. Og så skal vi også få ut noen frames her. Er du snart ferdig, så vi bare kan få se hvordan de ser ut? For de er faktisk litt stilige. Oh my god, jeg elsker det spillet her. Det er så gøy når du er ferdig med sånne byggverk som dette her, og så bare se at det fungerer. Det er så kult at det kommer derifra i form av ore og ender opp som dette her. Det er liksom bare helt... Åh, I love it! Ok, og det skal jo da gå tilbake til lagere, ikke sant? Så da har vi det. Plates, rods, skruer, modular frames og rotorer til lagere. Nice! Jeg håper at dere forstod hva jeg mente med det at ikke bry deg om tallene som jeg bruker. Tenk heller litt mer over teknikken jeg bruker, og hvordan jeg liksom tenker, og sånne ting, så vil du fint kunne bygge sånne byggverk som dette her, uten problem. Så når det kommer til det byggverket her da, som jeg gjorde i mellom opptak, for å få 60 wires, 30 copper sheets og 30 cables, du klarer å lage det der nå på 0,niks. Så det var Satisfactory for denne uka, folkens. Vi ses på mandag med nye episoder. Da vil det gå en episode hver dag, mandag til og med fredag neste uke, klokka 19.00, sånn som vi gjorde denne uka her. Jeg skal selvfølgelig fikse det bygget der i mellom opptak, og få ting inn i lager og sånne ting, koble alt sammen, basically, sånn at det er klart. Du må selvfølgelig ta og trykke like, det setter jeg pris på. Har du lyst til å bli med og støtte som Patreon, så er det mulig å gjøre via patreon.com/adexio. Sett utrolig stor pris på det, for det hjelper kanalen videre, det hjelper meg videre, det gjør det mulig for meg å gjøre sånne opptak som dette her. Hvorfor får ikke jeg fullt... Oi, vet ikke, jeg har glemt, folkens. Jeg har glemt en ting her, jeg. Vi skal ha... to av deg. Vi har glemt å gi hva power shards inn. Vi må jo ha power shards inn i denne her, selvfølgelig. Sånn, og sånn. Der, vet du. Nå har vi det. Så ja, har du lyst til å abonnere, så er det selvfølgelig helt gratis å trykke på denne bjellen. Så vil du få varsel når det kommer nye episoder, som er veldig, veldig greit. Men akkurat når det gjelder Satisfactory, så er det jo ganske fint, for da kommer det 19.00 eller 7 hver dag. Så det er jo ikke så mye å tenke på. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk. Jeg storkoser meg med det spillet her nå, og det er så gøy at dere koser dere med det. Så tusen takk, patrons. Dere er rett og slett helter når det kommer til det spillet her. Vi ses, folkens. Ta-ta!